Kjole opp alle sammen, og hjertelig velkommen til siste episode av Oppdrag Almos. Jeg har fått besøk. Kjole opp. Kjole opp. Kona til Almos. Yes. Almos. Helse, Kåss Furuseth og Jon Almos selv. Vi skal først og fremst se litt på alt vi har vært igjennom. Om jeg har valgt riktig, om dere er fornøyd med deres nåværende livssituasjon i spillet. Om det er ting du kan gjøre bedre hvis du skal gjøre dette her igjen med noen andre. Absolutt. Forhistorien til hele serien. Jon, du var jo med litt grann helt i starten og spilte noen sketsjer og sånt. Skal du av her? Jeg skal av her, ja. Dere bare står litt i veien. Ja, bare... Og så lukter dere svette. Jeg vet ikke hvem av dere det er, men prøv litt deo. Ja. Så hadde vi en Minecraft-serie hvor vi fikk veldig mye forskjellige utfordringer, og da tenkte vi det kunne være gøy å ta med Jon Almos. Men så kunne du ikke være med. Så vi bare lagde en avatar til deg i Minecraft. Nei! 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 Hæ? Hjelp! Kommer du ned hit? Nei, gæren! Nei! Er du f*** gæren? Og da kom jeg ved et uheld til å slå deg en gang. Hvis du angriper, så dør han. Og da fikk jeg veldig, veldig mye kjeft av seerne, og jeg fikk straff fra seerne. Og så begynte egentlig denne ideen om oppdrag Almos og blomstre, som... For en slags hyllest, da, ja, av Jon Almos. Ja, en slags plaster på såret slash hyllest. En enkel hyllest på 42 episoder. En enkel hyllest på 42 episoder, snittepisodetid kanskje på 25 minutter. Her er da sammenklippt av de 40 episodene. Vi får se om vi skjønner nå. Vi starter en splitter ny serie nå. Vi skal lage Jon Almos og skape hans liv. Det er Jon Almos. Hvordan var det du klarte å velge riktig utseende? Jeg hadde bildet ved siden av, da, ikke sant? Hadde bildet ved siden av der. Prøvde så godt jeg kunne å liksom lage det. Og hvordan synes du vi ligger den der? Nå ligger det, nå ser det ut som Erik fra Erik og Chris. Ja, det er sant. Ja. Er det mange som sier til deg at du ligner på ham? Nei, men jeg har jo ikke sånne øynbryn som går oppover sånn. Nei, det er veldig sant. Det er liksom, det er noe riktig der. Det er mann med mørkt hår. Høy mørkt. Det er mann med mørkt hår. Flytt inn. Nei, jeg tror vi går for det her, ja. Strekkhuset. Så her er Jon Almos. Ikke rett i dusjen! Oi. Karrieregrener. Vi skal bli komiker. Det er bra, det er sladda når jeg er i dusjen, da. Ja, det er... Der er han sammen med Siv Jensen. Ja, Siv Jensen, første vennen Siv Jensen, rosa streken her, det er forelskelse. Så Siv Jensen og Jon Almos var sammen? Hæ? De ble kjærester? Neida, de bare hang litt sammen. Første kjærlighet kommer snart. Vi har blitt C-kjendis, da! Det er Jon Almos C-kjendis. Her så får du massevis forskjellig. Jeg må si det at du så jo der at jeg måtte tørke meg om munnen, fordi jeg blir så ekstremt glad når du får en forfremmelse. Okay. At jeg siklet faktisk litt akkurat i det øyeblikket. Jeg ble så, wow, det her er fantastisk. Da vet du at du har gjort noe riktig, liksom. Ja. Du steg veldig, veldig fort i gradene, da. Kjent folk. Her, for eksempel, så går Nordtug. Han har vi jo møtt før. Nå, Nordtug. Hvor Erna og Siv. Her. Erna og Siv bor sammen. Ja. Her er Lindmo, og her er Therese Johaug. Hvor bor jeg? Erna Solberg har lyst til å komme bort og henge med deg en stund. Ja, men det må være greit det da! Til det å være flørtet og prøve å sjekke til kjærester, så er Erna egentlig et mye bedre valg enn Siv Jensen. Er det noe du kan si deg enig i? Ja, altså jeg ble bare opptatt av at jeg gikk tvers gjennom henne, men... Erna er jo på en måte et enda bedre koneemne enn Siv, fordi hun er statsminister. Men Erna og Siv bor sammen. De bor sammen. De er veninner, roomies. I virkeligheten? I denne virkeligheten. Ingen kommentar. Nei, jeg vet ikke. Det kan hende. Å, du liker det, du, Anna! Hæ? Første kyss på første date med Erna. Selfies etterpå. Så, din første kjærlighet var Erna Solberg. Faktisk. Vet hun om det, eller? Jeg har faktisk ikke sagt fra til henne. Nei. Ja, men det er spennende. Jeg har kysset statsministeren uten å vite om det. Det er jo spektakulært, egentlig. Det er fantastisk, men det blir... Jeg er bare i dårlig humør nå, ja. Ja, ikke sant? Det er ikke dette jeg trodde jeg skulle komme til. Det er ikke dette du kom for å se. Det er ikke dette jeg kom for å se. Vi går i kronologisk rekkefølge. Ja, ja, ja. Så du kan bare se for deg hvilket drama du skaper. Sett på videoen. Ja, ok. Å, ja, det var forfremmelse! Vi har blitt forfremmet til oppvarmer. Jon Almos blir voksen! Der var den skjebnesvangeren. Ok!
fest som om mannen med Jon var like gammel. Hæ? Oi, du har blitt kjempegammel. Ja. Hva er det skjedde? Du hoppet av to aldersrev. Jon blitt gammel. Du har blitt sølvrev. Ja. Ja, det er litt åpent hus hos meg. Folk kan komme og gå litt som de vil. Og folk kommer og går akkurat som de vil. Det er akkurat som hjemme. Skal vi se om kjærligheten finner sted nok en gang? Jeg tjener penger hver gang jeg gjør stand-up kommer. Jeg gjør stand-up. Det er ganske kult. Ja, og Petter Nortin. Ring it, Jon. Shake it. Det er meg, faktisk. Bare du skrupper. Nå er du... Det begynner å tikke. Altså, det der, det er døden. Og dit vil vi ikke komme. Fordi du står masse stand-up for ikke for gammel. Elixir. Ja. Så på dette tidspunktet så gikk det veldig mye ungdomselixir. Den er blitt kort, grått hår. Det er Fredrik Skavlan. Ja, selvfølgelig. Ja. Så han flyttet inn hos deg. Og dere bodde sammen, og i den anledningen så tok jeg fram den boka der. Det var bare et nys, altså. Ja, det var ikke det at jeg ble rasende. Bare når jeg kjenner at jeg skal nyse, så må jeg, jeg kan ikke liksom holde inne. Da spretter øynene ut. Else venter på at hun skal komme inn. Ja, hun gjør det. Kanskje vi burde, når vi ser litt bedre. Før du dør, gifte seg, står det der. Her sitter vel dronningen fra der. Hva er det? Er det meg? Ja. Mor, jeg er over der. Oi, sant, du er skitten, mann. Hvorfor er Jon Almos så skitten? Fordi han orker ikke vaske. Hvorfor går du når jeg kommer? Faen, du er kjempeskitten. Så er den følelsen hatt så mye. Frutti. Frekk instruksjon. Ja, men det tok hyggelig, da. Men hvorfor har jeg sånn... Hvorfor er jeg kledd så... så vulgært? Altså, så vulgært? Ja, med sånn der... Synes det var vulgært? En liten topp og det. En liten spagettitopp og en liten sånn mini-shirt. Ja, det er hjemme og... Jeg er hjemme og chiller. Ta det med ro. Men jeg bor der. Ja. Så nydelig hus jeg har. Det er helt fantastisk hus, faktisk. Det er den mest innovative arkitekturen vi har hatt i hele serien, tror jeg. Og så kommer jeg bare inn og setter meg ned ved skrivebord. Det, ja. Du skulle på dette tidspunktet bare innom for å hilse på den nye naboen, men du ble bergtatt ved første blikk, egentlig. Men du kom rett fra jobbtur, tror jeg det var. Eller noe sånt. Jeg bor rett ved siden av Skavlan og Almos. Rett og slett, ja. Ja. Åh, hun er personen som gir en klem, eller at det var det. Du så det. Det er så flott. Du har fått vite at Else Koss er single. Nei! Jeg er ikke en sånn type. Du vil ikke ha noe av det. Se der, der er huset ditt. Se på det. Det er som en kjerke. Du er. Her kommer Else. Vet du, Else? Avslappet gammelag, vil jeg si. Det er jazzy gammelag. Se som du hører på noe et eller annet. Veldig rar musikk. Her har du faktisk på deg de samme klærne ute også. Det er jo ikke bra, men jeg burde skifte klær. Jeg tror nok klærne skifter etter hvert. Men nå er dere på deres første date. Ok. Da er jeg mer positiv. Åh! Else og Jon! Vent nå litt. Vent nå litt. Nei, altså, jeg bare tenker som om figuren gjør. Jeg kysser ikke på første date. Du gjør ikke det? Nei, det gjorde jeg med Erna, og det har jeg fått angre. For hun gikk tilbake til Sindre. Så derfor er jeg litt mer tilbakeholdende. Men nå gjør det litt natt, da. Ja, men nå dere begynner å henge mye sammen. Så det kan hende det var et forhastet første kyss. Men dere fikk gullmedalje faktisk for den daten. Her overrasker dere! Jeg skal ha fri til Else. Så fort? Ja, nå er det gått litt tid nå da. Gått litt tid nå. Jeg er alltid veldig slapp i kroppen, ser du. Jeg ser ut som Barack Obama. Ja, det gjør du faktisk. Jeg fikk en ring. Nå er dere forlova. Jeg besvimte. Og vi er ett steg nærmere. Det var så hyggelig. Her kommer ringen. Hvor fikk jeg den fra? Lomma. Der så du Else Kåss flytta inn. Jon gikk opp i nivå på komedie. Ja. Så mens du pleier kjærligheten, så har du gått opp og opp i nivå. Oi. Og så legger jeg meg med kanintøffler. Ja. Mye klær der. Oi, oi, oi. Hva er det som skjer her? Nei, det her er... Dette er for Friday's Tale, men du er flau. Ja, nå ble du flau. Dette er fordi det er utført din fantasi, ikke sant? Ja. Men nå begynner det å brenne der. Skal dere bare stå der? Det ser ut som at dere danser. Hva er det? Du som har glemt et eller annet i ovnen, eller? Hvor er det slått? Det er noe jeg kan gjøre. Du har veldig høye kakkeferdigheter, så jeg tenkte kanskje det var deg. Jeg er veldig lave. Jeg er veldig dårlig på det. Jon lagde mest mat. Jon ødler det. Jeg er så blakk, og kjøleskapet i 14.000 ble ødelagt, og han fyren til 13.000!
Jeg har lyst til å se det her! Hvorfor begynte du å brenne? Det er bare sånn som skjer, eller? Det skjer litt av og til, det. Men det er min feil. Du skal bli kunstner. For du kan ta og starte... Du tenker automatisk at det er din feil, eller? Ja, det er min feil, ja. Du tar offerrollen. Ja, her, og henger opp og ser på den kunstveggen der, da. Litt av en vegg. Og så... vil jeg at Else og Jon skal lage barn. Nei. Hå? Allerede. Jeg har bare lyst til å gå bak deg, da. Else skal ha barn! Ja, hun går utenfor huset. Spise for to. Gratulerer, Else Koss skal ha barn. Det kommer en ny sim til husstanden. Tenk deg det, ja. Det er lurt at det skjer før jeg dør, da. Ja, det er jo, men du tar ungdomselektier hele tiden, så du... Hun har blitt forfremmet til konferansier! Ok. 1800 simulioner, kjenner du der. Vi kjenner relativt godt på jobb, vil jeg si. Petter Northug har blitt gammel, Siv Jensen har blitt gammel, Fredrik Skavlan har blitt gammel, Erna Solberg har blitt gammel... Nå! Else Kåss Furuseth får en baby, hipp hurra! Hva heter barnet? Ja, kutteversjonen av Else, da. Jon Einar. Einar, det er vel ganske Elsete. Furuseth Almås. Jon Einar Furuseth Almås. Nei, det gikk ikke. Da er det Furumås, da. Det var alt du fikk plassen å skrive på. Jon Einar Furumås ble deres baby. Ja. Der er babysen. Blir du litt rørt nå, eller? Jeg blir litt rørt nå. Jeg opplever så mange ting jeg ikke har opplevd i virkelig livet nå. En, jeg bor i et hus. To, jeg er gift. Ja, bare der! Jon Einar Furumås! Oi! Men nå blir han... Nå begynner de. Han ble eldre. Ting skjer fort her, altså. Ja, ja, det går fort. Der er sønnen deres! Se der, her er han! Jon Einar Furumås! Med flip-flops? Ja. Men vi har hoppet over alle de kjipe årene der, med gråting, kolikk, vondt i magen, det er det som er søvnløse netter. Nå er det faktisk akkurat født. Akkurat født? En 13 år gammel gutt? Ja. Han lå jo oppi der, når han ble født. Og så valgte jeg bare at den skulle gå opp et alderstrinn ganske fort, da. Så okay. Jeg hoppet over de årene for dere. Rett til trassalven, putte jeg den. Det er bare å kvitte seg med den krybben, i hvert fall. Ja, det er sant. Og det tror jeg gjør ganske fort. Nei! Hva er juleste? Åh. Jon Einar tisse på seg? Nei, det var Jon. Jeg? Ja. Jon tar et bad. Tisset ganske mye i buksa etter hvert. Hvorfor? Fordi jeg blir gammel, eller? Ja, faktisk. Det huset er helt sykt. Ja, det er deres hus. Det skal vi titte på etterpå. Det tenker jeg dere er ganske fornøyde med, siden der har jeg gjort meg flid, altså. Bygd fra bunnen av. Nå bor det ingen mer lenger. Det betyr at de er død. Herregud. Ja, nå... Tidligere så sa jeg at alle hadde blitt gamle. Nå har alle vennene deres død. Fordi ja. Dere har drivet og tatt så mye ungdomseliksir hele tiden. Alle har jo død! Jeg vet at vi har fått nye naboer. Her står det tre karer! Det var en rar tid i livet. Ja! Det var litt... Dere slåss. Det er slåss, mann. Else og Tore Sager slåss! Wow! Hva gjør jeg da? Jeg tror jeg er hjemme. Det er det slagsmålet, da. Bjørte står bare og ser på. Ja, han er veldig nervøs. Og Furumås står også på. Ja, han står og ser på. Sønnen står og ser på. Jon Almås står også, hjemme. Der skulle du tatt et siste ballespark, når han sto sånn... Det er ikke negativt å ha et par slagsmål i beltet, heller, da. Nei, når det er på spill, så er det litt gøy, på en måte. Så, men det du presterte å gjøre var å banke opp Tore Sagen, og så banka du opp Bjarte Tjøstheim, og så fikk du juling av Steinar. Den ser jeg. Det er riktig ut. Og nå er du stand-up-stjerne. Ja, nå har du kommet langt i karrieren. Nå er du på nest siste trinn. Du er stand-up-stjerne. Du har altså topp nivå i matlaging. Men er du god? Du er god på ekte, ikke det? Nei, jeg er ikke så veldig god på ekte. Jeg synes det er kjedelig. Ja, fordi det må jeg si, at da jeg var og hentet... bokinspo til hva jeg skulle gjøre i serien, så plukket jeg altså opp den mannen, husens herre, hva var det da? Husets, husets herre, ja. SBDHH. Sånn blir du, husets herre. Slik blir du. Ja. Slik! Slik! Men der var det ikke... Slik blir du husets herre. Der var det jo mest vasketips, så jeg hadde ikke, hentet ikke så mye fra den, da. Tenåring! Ja, da ble Jon Einar tenåring. Er det Jon Einar? Det er sånn kjenten til Jon Almås. Han ble litt lubben. Ok. Spiste mye kake. Kan du bli enda eldre? Det virker! Vi gikk rett til voksen.
Sofie Elise skal bli din kjæreste. Hjelp meg! Å, de klemmer! Det er kjempebra. Da fortsetter vi bare å klemme og klemme og klemme. Så datteren... Sofie Elise og Jon Einar kysser på første gang! Ja, baby! Okay. Med en gang Jon Einar gikk fra barn til... Nei, fra ungdom til voksen. Nei, fra barn til ungdom og så til voksen på 2 minutter. Så stakk han rett til der hvor Sofie Elise bor og bare gjorde henne til kjæresten hans. Fordi han har vokst opp etter den. Ja, hun var med, ja. Den kaka der, og så bare... Kinn, og så med kulemave. Jeg kan ikke ansvar for den, beklager, det er mine gener. Kulemagen? Ja. Hei, de er kjærester! Ok, jeg da! Få flytt inn til Sofie Elise. Hva er det du gjør nå? Nå sitter du nå, øverste nivå i maling! Ja, nå er Else nådd øverste nivå i maling. Jeg liker ikke at hun maler mens ikke jeg er hjemme, og bare velger psykofarger. Nå begynner det å skje en del ting dere antageligvis ikke liker, skjønner dere. Hva da? Flørter du på Sofie Elise nå? Sofie Elise. Gi kompliment om utseendet. Sofie Elise er veldig flink. Er fin, vakker med det. Og jeg driver jeg og flørter med kjæresten sin. Ja, jeg prøvde på en måte bare å bli venn med svigerdatter. Det er et vennskap, da. Men det ble litt... Jeg er langt over grensen. Det ble litt ufint. Ja, men hun er ikke interessert. Er... Nei, hun er jo ikke det. Hun er jo sammen med sønnen. Ok, vi er like ved å klare alle oppgavene nå. Nå er det en stor fest. Å, nei, vet du hva? Her må jeg forklare. Fordi det var ved et uheld at du flørta da du stakk over for å besøke sønnen din og Sofie Elise. Men her er det en fest. Og på den festen, når du har fest, så får du sånne oppdrag. Forskjellige typer oppdrag, og et oppdrag var få gjestene til å flørte, for at du skal få den gullmedaljen da, for å få perfekt fest. Og da satt du tilfeldigvis ved siden av Sofie Elise, og da var jeg så fokusert på bare å få gjort oppgaven, at da endte jeg kanskje opp med å flørte litt med Sofie Elise. Du? Foran deg. Altså, jeg styrte deg da, til å flørte med Sofie Elise foran... Jeg unner jo om det. Ja. Og jeg er forbanna. Åh, flørte det ektefelle. Er dette noe som har fått opp lenge bak ryggen min? Nei, det har egentlig ikke det. Det var den festen som trigget det. Hvem er det da? Nå står Jon og Else og... Nei, den festen er skikkelig. Ja, det er Jon med kapsa. Åh, nei, det her er ikke bra, altså. Blir dere venner med en annen? Jeg venner med han. Du er venner med han, men... Ja, altså, Jon gjorde det sist. Så nå prøver du på en annen fest å reparere alt med Steinar. Det som er problemet da, at det tar du om som flørting, og så blir du like sint tilbake på Else. Ja, men han kan jo ikke bli det når han har flørtet med egen og selv. Sitter jeg på do, eller? Ja, nå sitter du på do. Gi meg mye fint. Med litt mye frosting. Yes! Ok, så nå er ståa at vi har hatt en ganske dårlig periode. Dere har hatt en ganske dårlig periode, og dere er ganske sinte på hverandre. Sånn, ja, så nå ligger dere og sover her. Dere er godt utvilt, begge to. Jeg er på do. Du må skikkelig på do. Her ser du, ikke sant? Her er blære. Når den er lav, så må du veldig på do. Kan vi ikke få se på den? Jo, du kan se. Else går på do. Ja. Ja, nå går hun på do, ja. Jeg ser veldig misforladet ut. Vasken er ødelagt. Ja, du er ikke... Vasken er ødelagt. Sånn vannlekkasje kan man jo ikke ha. Men det jeg tenkte vi kunne gjøre nå, er å ta en liten titt på huset deres først. Ja. Før vi etter hvert finner ut av hvor vi skal bevege oss videre nå. Her har dere da et eget lite stand-up-sted. Her er ditt, hva er det heter? Atelier. Atelier, ja. Men altså, badet burde jo være i kontakt med soverommet. Ja, det er veldig lang vei fra badet til soverommet, egentlig. Finner du klage på det? Ja, men i et moderne hus, hvis du skal tisse på natta, så må du gå ned 2 trapper. Soverommet er ikke her engang. Soverommet er her. Nettopp. Men ideen var jo egentlig å lage et bad her. Ja, planløsningen er ikke god. Det har ikke vært noe snø. Hvis du er åpen for konstruktiv innspill, så er jo det absolutt noe jeg vil... Men det, vet du hva, det takker jeg for. Altså, det går jo faktisk an å bare ta og... smelle ut en... Et lite bad der? Ja, rett og slett. Vi kan gjøre det her fort som fy, egentlig. Det koster penger, da, men... Ja, men er det en ting dere her, så er det penger. Badekar, eller? Sånn, ikke sant? Da har vi det vi trenger her. En do, trenger du do oppå? Nei, vi kan tisse i badekar, kan vi ikke? Nei. Men hvor skal du bæsje? Ut av vinduet, da, kanskje? Er det 2 badekar, nå? Det er helt unødvendig. Ja, det var badekar der også, da. Uff. Men vet du hva? Da tar vi en litt enklere løsning her oppå, da. Så tar vi, det er ikke så veldig mye toaletter å velge mellom, vi tar det fineste, smekkereste av alt. Er du veldig opptatt av å bade, eller? Nei, dette var du så opptatt av, den planløsningen. Jeg vil gjerne ha do, liksom, så jeg slipper å gå. Det er jo et palass. Og her er jo kjøkkenet deres. Det skal jeg gjette over hvis du hamrer på det nå, hva skjer da?
Ja, da sletter jeg jo. Ja. Men det ville jeg ikke. Ikke ta bort matkjøkkenet. Nei, og det her... Hvis du hamrer på rumpa til Else... Ingenting å slette. Ja, nei. Sånn her. Kan ikke slette meg. Jeg kan slette mat, faktisk. Ja. Så her er kjøkkenet. Hva er det du står og lager deg? Noe smørbrød eller et eller annet? Caprese-salad. Lager du bare til én, eller lager du til oss begge to? Jeg lager bare til meg. Det virker som at du tilbereder deg til deg selv, faktisk. Men jeg er ukomfortabel hele tiden. Hvorfor er jeg så dårlig? Hva er det ukomfortabel? Fordi det er dårlige omgivelser. De fleste simmer hater å være omgitt av skitt og elendighet. Og fordi du er sulten, egentlig. Det er bare derfor. Ja, hvor mye har vi brukt på å kjøpe? Nå kommer Jon Almos. Ja, oi, er jeg blitt 100 år, eller? Ja, ikke... Nei, du, det er sånn du går når du er sint. Hvorfor er jeg sint han nå, da? Fordi han har akkurat sett deg flørte med Tore Sagen. Gi huset og interiøret en poengskål, da. 1-10. Altså, jeg mener jo det er bra forsøk, men det er såpass mye ukurant at fra 1-10, jeg vil ikke gi det mer enn en 6-er. Nei, men det er overmiddels. Ja, det er overmiddels. Jeg er ikke arkitekt. Jeg er hverken interiørarkitekt eller eksteriørarkitekt. Nei. Så jeg er veldig fornøyd. Ja, okay. Jeg er ikke så opptatt av å ha sånn dos veldig nærme senga og sånn. Så jeg vil si en gir. En gir? Og det er du som må tisse hele tiden. Må løpe ned to trapper. Ja, men det er bra for meg med den lille aktiviteten jeg får. 7,5 fikk jeg da. Nå har jeg fått litt tilbakemelding fra dere, litt feedback. Og nå vil jeg, vi skal bestemme litt for hvordan dette skal ende. Hvor skal vi ta det? Fordi nå er dere to på et ganske dumt sted. Og sånn, nå er dere... Psykolog? Ikke mer av dere. Dere er jo gode, gode venner. Jeg vet ikke, men der er det jo muggen stemning, så jeg... Kunne du kommet inn en vaskehjelp? Det er en vaskehjelp. Som jeg ble litt forelsket i? Ja, det er... Du vil forelske deg på nytt. I siste episode. Ja, da vil jeg bli sammen med Steinar Sagen. Oi! Her begynner det å forme seg en ganske kul fremtid. En ganske åpen slutt, med mange muligheter. Jeg tar en hammer og knuser kjøkkenet, og så sier jeg, nå blir det ikke noe mer mat her, Else, sier jeg. Da gjør vi det, ikke sant? Da tar vi den hammeren, og så bare knuser kjøkkenet. Kan vi ikke heller prate sammen, sier jeg da. Vi har et basseng ute som vi ikke har badet i en eneste gang, blant annet. Ja. Det vokser jo vannliljer der. Ja. Det var faktisk jeg som putta det der, for jeg tenkte det var litt fint, men det var kanskje sånn. Veldig fint. Men nå har du knust kjøkkenet. Ja. Og her er mitt forslag da, det høres ut som at dere vil. Mm. Er jo at du har fått et øye til Steinar Sagen. Mm. Og det høres ut som at du, Jon, du har lyst på en litt sånn åpen fremtid. Du er klar for noe nytt. Mm. Ja. Mm. Dere vil være venner, dere vil fortsette å være venner, men dere vil ikke bo sammen lenger. Så det har vært destruktivt for deres sosiale forhold. Det er på grunn av spisingen på natta, tror jeg. Det er på grunn av en del av tiden. Jeg tror det er på grunn av en drekting. En veldig uheldig flørting og medaljejag på fester og sånne ting. Men det startet jo med Jon og Sofie Elise, vi må ikke glemme det. Det er veldig sant. Det er vel den som ikke jeg må ta skylden. Kanskje vi skal knytte oss med dette huset og alt kjas og mase og storbyens jag, og flytte i en liten jordhytte ut i skabben, og være selvforsynt. Jeg fisker fisk og jakter. Og Else. Nei. Else ordner med litt sånn granbar og løvetann. Det kommer til å være en halv dag. Nytt forslag. Nå skiller dere veier. Ja. Og så nå flytter jeg deg ut av huset. Okay. Dere skal ikke være med hverandre akkurat nå. Det er ikke bra for dere. Okay. Og så hadde jeg egentlig tenkt at du skulle få lov til å velge hvor du skulle flytte inn. Her er valgene dine. Du har radioresepsjonen her, som du allerede har nevnt. Ja. Utover det så kan du velge å flytte inn hos Morgan Sulele. Ja. Du kan flytte inn hos YouTuberen Randulle. Ja. En kar vi lagde i blinde, som heter Lotta Moesen. Vi skrev også navnet i blinde. Ja. En kar som heter Kattekryp, som er en YouTuber. Eller Magnus Carlsen. Eller du kan flytte inn hos sønnen din og Sofie Lise. Nei, det blir for uveldig. Ja, jeg velger Carlsen, ja. Hva med han? BH-sen da? BH-sen, det er en reinkarnasjon av meg og min kompanjon Henrik. Ja. Flytt inn med BH-sen da. Flytt inn med BH-sen. Du har ikke noen dårlige alternativer. Nei, det er BH-sen. BH-sen, ja. Se han da. For da vil ikke Jon eller bli så sjalu. Da flytter han? Du inn i den husstanden der. Ja. Med rødt hår og skjegg og da. Var det var en flott fyr da. Så der er valget for din fremtid gjort. Ja. Takk for innsatsen. Tusen takk. Så nå tenker jeg at vi skal gjøre to valg for deg. Vi sier opp jobben vår. Og flytte. Det skal vi gjøre nå. Du kan velge blant det meste her. Du kan velge det huset og det huset. Det er de to eneste ledige. Flotte, flotte hus. Ja, 11 og 3 vil gjerne bo ved sjøen, så jeg kan fiske liksom fra...
bra jeg slo opp. Terrassen. Det her ser ut som at det går ut i sjø. Det ser helt ut. Det er 20-ovnen og bare med natur rundt. Ja, ok, greit. Jeg tar det. Men jo, om det har masse do da. Og de elsker jo mange doer. Det er ikke jeg som tisser hele døgnet rundt. Men så nå har dere rom og tid for å være for dere selv. Her har du et hus, svær hage. Det her er jo egentlig ganske råflott. Ja, ja, der er det vann rundt hele. Nå ser jeg det. Det er jo froskedammer og... Her skal du bo. Det er mye jobb å gjøre her, det er innledes, men det er en ny start på en måte. Jeg vil gjerne trekke meg tilbake. Jeg nå bruker mer tid til å pusle i hagen og sånn, så jeg trenger jo ikke den jobben mer. Da går vi her, og så slutter noen... jobben. Vil du at vi skal flytte inn en ny dame til deg også, eller vil du at livet skal gå sin gang? Her er det jo veldig mange sånne... Hva med hun Jakobsen da? Hun var jo trivelig sikkert. Eriksen? Eriksen er der. Her er Eminem. Ja, han er jo en mann, han. Markus og Martinus kan flytte inn hos deg hvis du vil. Det jeg tenker er at man kunne bare tatt det igjen, og så sett sånn, ok, nå har jeg prøvd å... Nå har jeg prøvd å gå kjærlighetens vei, nå går jeg mer tilfeldighetens vei, og så bare si sånn, ok, jeg tar deg. Bare si stopp, så stopper vi på en side. Jeg skal ta Markus og Martinus. Nei. Ja, du skal ha det. Ja, men vet du hva? Jeg kan ikke flytte inn med Markus og Martinus. Ja, da må de begynne å jobbe hos meg i så fall. Da. Ja, da er det faktisk to mot en. Da kan du være manager, liksom. Jeg skulle jo trekke meg tilbake, jeg skal bare hygge meg nå. Jeg tar Jakobsen da, ta Jakobsen da. Ta Jakobsen da, ok. Gi en Jakobsen da. Ja. Der. Ikke sånn. Bare imponert. Hvilken rolle hun skal spille i ditt liv? Det bestemmer du selv. Ja. Det er, og det er ikke noen kameraer som skal følge med på oss det. Og hva vi gjør der. Jeg tenker vi skal ha det vakre, vakre outro-shotet, som er at jeg nå trykker på play i deres liv, og så får vi se deres liv starte, og så fader det ut. Og musikken begynner å spille, og vi sier ha det bra. Er det... Ja. Det er perfekt. Men er vi sikre på at jeg har det bra med Bjørnsen? Det er vi helt sikre på. Ok, greit. Mm. Nå begynner livet deres. Når vi slutter å se på det. Må jeg ha sølvsko? Nei, vet du hva? Du kan bare skifte... Det kan du forlåte. Du kan forlåte dere. Bare... Her er det forskjellig ferdig. Bare siste ting. Jeg kan ikke liksom avslutte med sølvsko. Der, ja. Oi. Har du blitt litt, Janne? Da var du fin i klærne, da. Ja, jeg har fått pupper og litt. Du kan jogge litt mer, kanskje. Ja, kjempefine mokasiner, da. De er veldig fine. Ja. Ok. Noe mer nå? Nei, det var veldig, jeg er veldig imponert. Da trykker vi på play i livet. Ja. Ja. Det er livet deres i gang. Så vakkert og symbolsk at vi på en måte slutter med en start. Så begynner jeg å klage med en gang. Oi. Skal vi spise grønnsaker? Nei. Det vil ikke jeg ha. Å nei, dere startet med minus. Ja, nå føler jeg begynner å se livet. Kjedsommelig. Nå zoomer vi. Som ut. Nå kan alle lage en fremtid for oppdrag Almas opp i hodet sitt. Da. Tusen hjertelig takk for at dere kom og så på. Tusen takk for at du ville lov å være med. Ja, veldig hyggelig. Og... Jeg mener at jeg liker denne verden innen og bedre enn den virkelige. Det er fantastisk å få sett. Jeg elsker også denne verden veldig mye. Og av og til bedre enn den virkelige. Og så avslutter vi når jeg er meget ubekvem. Ja, det må også på do. Vet. Den inkontinensen du har fått nå. Ja. Blitt smittet, Else. Ha det bra! Ha det! Ha det! Ha det! Kjola hopp! Ha det! Kjola hopp! Kjola hopp! Si det når jeg sier ha det. 1, 2, 3. Hei, hei! Kjola hopp! Man kan bare si hei, hei! Hei, hei! Hei! Ha det! Hei, hei! Kjola hopp! Ha det! Kjola hopp!